Kommer du på møtene til Skedsmo Dialog, treffer du kvinner fra alle verdens hjørner. Skedsmo kommune har 51 000 innbyggere, og i 2015 bosatte kommunen 102 flyktninger. Mange kommer fra mottaket som ligger i Skedsmo, og det er flere bosatte med spesielle behov som får sitt støtteapparat. Jeg tror Skedsmo har fått det noe bra med at vi jobber veldig helhetlig. Det er hele kommunen som er involvert. Vi har en helhetlig plan for integrering av innvandrerbefolkningen. Vi har politikere som er engasjert og som legger til rette for at vi får gjort et godt arbeid. Hei, Nasser. Hei. Hyggelig å se deg igjen. Flyktningetjenesten utvikler små og store, smarte løsninger i arbeidet for å gjøre bosetting og integrering best mulig. Skjermtolking er en nyvinning som sparer penger og tid. Nå her er det 3 måneders oppsigelsestid. I dag er palestineren Nasser Hassan i møte for å skrive under husleiekontrakt. 4 av 10 finner selv en bolig i det private leiemarkedet. Nasser Hassan og familien bodde på mottak i Nord-Norge da de fant en ledig bolig i Skedsmo. Kommunen hjalp til med å sikre leiekontrakt og ordnet det praktisk rundt flyttingen. Og familien Hassan kunne flytte ut av mottaket og sørover til et nytt hjem i Skedsmo. Jeg synes det er en veldig god måte å samarbeide med folk som er i en sånn vanskelig situasjon mens de sitter på asylmottak. Og så synes jeg det er mye bedre når folk kan finne bolig selv. Da har de bestemt seg at de har funnet en bolig hvor de mener at de kan bo. Veldig, veldig glad. What? Hva mener du da? På McDonald's i Skedsmo får Shangar Hashemi vite at han er kåret til årets medarbeider. Shangar begynte i praksis her da han gikk på introduksjonsprogrammet. Og nå er han deltidsansatt ved siden av jusstudiene. Vi har satt oss mål om at et større andel av introdeltakerne skal ha deltidsjobb mens de er i introduksjonsprogrammet. Og det i seg selv har ført til at vi har fått en mye større andel flyktninger som lykkes. Det åpner mange dører for meg. Jeg kunne liksom jobbe her, jeg fikk mange venner. Jeg ble integrert mye, mye fortere enn det om jeg hadde ikke jobb. Samarbeid om praksisplasser med det lokale næringslivet har ført til at 65% av deltakerne i introduksjonsprogrammet går over i utdanning eller jobb. Jeg bare føler meg fantastisk og can't wait for what's gonna happen next. I Skedsmo Dialog møtes etnisk norske, innvandrere og kommunen for å samarbeide om integrering. Målet er å bygge et flerkulturelt lokalsamfunn basert på likeverd og respekt. Gjennom arbeidet vårt med Skedsmo Dialog så ser vi jo det at det vi gjør, det er at vi holder ikke bare på med en tilpassning av innvandrere til det norske samfunnet. Vi er i ferd med å skape et nytt flerkulturelt samfunn, hvor alle tilpasser seg en ny flerkulturell virkelighet. Og Norsk Vektløfterforbund kom. Kvinnedagen 8. mars er selvsagt en stor festdag for alle medlemmene i Skedsmo Dialog. Skedsmo har en helhetlig bosettingspolitikk, egen integreringsplan og dyktige medarbeidere som sørger for alt fra karriereveiledning til sykkelkurs når nye mennesker skal starte et nytt liv her. Når vi snakker om Skedsmo, det betyr stor ting for alle flyktninger.